glömt. Jag skriver bara hits om någon män som aldrig lever till min förväntning. Men fan vi bryr sig om det. Bara om jag inte om en succé. Det blir så synd när jag får till mig. Så la mig hellre leva på det. Skal vi bade? Nå? Litt kaldt, eller? Nei, det er kanskje litt igjen, kaldt, ass. Er du redd for å bade? Nei, litt kaldt. Kom igjen, da. Jeg tror ikke jeg... Dette funker ikke for meg akkurat nå. Jeg trenger litt tid for meg selv, rett og slett. Sorry. Hei! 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 Så hyggelig! Halla! Hei! Hei! Så hyggelig! Skal vi bare ta... Ja. Ja. Hei! Hei! Så hyggelig! Ramon... Magnus! Ja, jeg vet jo det. Ja, vi har sett hverandre. Så hyggelig da! Ja, veldig! At vi kunne få til dette. Det var på tide. Ja, det var på tide da. Ja. Lenge siden er det... Vi har snakket sånn ordentlig egentlig. Jeg tror det var 2016, faktisk. Åja! Og så matchet vi på Hot or Not. Hot or not, ja. Og der, vi, altså, jeg husker at vi liksom chattet litt i starten, og så bare som gale, liksom. Ja. Og så tok det slutt. Ja. Og så syntes jeg det var litt kjipt, husker jeg, fordi jeg hadde veldig lyst til at vi skulle møtes. Ja, men vi har jo sett hverandre på skolen, da, eller du har jo ignorert meg litt, kanskje? Ja. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei, ikke. Ja, ja. Men vi er i hvert fall her, da. Det er veldig hyggelig. Ja, veldig hyggelig. Mm. Hadde du tenkt at vi skulle grille? Ja. Ja, jeg synes det er litt hyggelig å grille i parken. Ja, for jeg har boket bord på restaurant. Ok. Mm, og jeg tenkte at mens vi var på den restauranten, så... kunne vi ta sopp. at vi skulle... at man liksom hallucinerer, eller... Oi, har du prøvd det før, eller? Nei. Vil du ha? Eller stakk, altså. Foie gras? Dere har foie gras på menyen? Unnskyld meg, du vet at dette er tvangsfôret gås som blir fôret med trakt. Vet du hvor stressende og fælt det er for de gjessene der? Det er helt moralsk forkastelig. Det er usynt som bare fyr. Det er krise for dyrevelferden. Jeg skal snakke med kjøkkensjefen. Nå! Ja, men det skal vi fikse. Du vet at de her spiser mer på 2 uker enn hva de gjør på en hel levetid? Blir du ikke litt flau engang når det sitter masse folk rundt her og ser at du spiser foie gras? Se på meg. Hallo.
dette skulle bli igjen. Hei, Roman. Det Arturo her. Lenge siden. Jeg skulle bare ringe for å si at jeg kommer også til Karjo i morgen. Håper det går fint for deg. Jeg gleder meg til å se deg. Ja, og gå fra liksom den være to til å være for seg selv. Ja. Det litt deilig også. Eller sånn å kjenne, litt, kjenne på hva man selv vil. Mm. Og sine egne følelser. Og, ja, absolutt. Ja. Men jeg synes at vi kan egentlig snart dra. Ja, vi kan ikke dra igjen bare for det sammen. Vi må ha det veldig morsomt. Hæ? Ja. Ja. Det blir alltid det kjedelige. Ja. Ja. Hvis ingen av oss har noe på tapetet liksom, sånn i utgangspunktet, så er det liksom en forventning om at ja, da er det naturlig at vi henger sammen. Liksom. Ja, ja. Når man kanskje egentlig har et større behov for å være, eller ha litt tid for seg selv. Også, absolutt. Det er det. Så jeg synes det er vanskelig å forholde meg til at hun sitter der, ja. Når ikke det er noe bryn. For det er liksom, du ser rett. Ingen fasade. Jeg har ikke noe bryn, da. Ja, det har du faktisk ikke. Nei, fy, ja. Det er... Vi er morsomme. Hva er med? Alle kommer til å slutte å henge med oss. Det er de som sier at de er morsomme å være med, så ikke er morsomme å være med. Mm, ja, det er jo da. Det var helt grusomt. Det var kjempegøy. Og så sov jeg jo ikke. Men sov jeg sånn klokken 2. Ja. Og sov til 10. Høres som en bra kveld. Ja, det var en hel aften. Dro han, eller? Ja. Ja, sammen. Men går det bra, eller? Ja, men det går fint. Pleier å skje. Jeg fikk liksom så vidt hilse på han. Hvorfor? Ja. Nei, liksom. Er du sikker? Nei, ja, men... Jo, men det går fint, liksom. Er du helt sikker? Ja, vi elsker dette land. Landet hvor vi elsker svakhet. Ikke tro du noe selv. Ikke tro du noe spesiell. Ikke for i kveld. Jeg kaster bort håret som alltid på 17. mai. For jeg så dette komme den natta til 17. mai. Jeg så dette komme, for jeg så dette komme den natta til 17. mai. Men byen var stor, et hav av penere menn. Så ikke velg meg om du skal velge bort og bli igjen. Jeg trenger at du sier, ok, jeg lover. Jeg skal be her når det rakner, når du ikke får sove. Ok, jeg lover. Bare lov meg når du kan klare å holde. Så åpnes det igjen.
begynner å ligne en reprise her. Jeg pakker en koffert med mine klær. Vi sier adjø, du sier noe sånt som at savner vi død. Og at du vil bli møtt som en venn. Men for å være ærlig, jeg vil ikke se deg igjen.